President. Der er redegjort ganske greit for de momentene som gjelder det dyrevelferd og den delen i den saken, så jeg skal ikke bruke noe tid på å repetere det. Men der er noen momenter vi må ta med likevel. Fra den rødgrønne regjeringen så kjøres det en rekke program som skal sikre næringer som baserer seg på norsk mat. Innenfor sjømat, landbruk og reindrift fremmes norsk mat som satsingsområde. Vi har også en nasjonal reiselivsstrategi som baserer seg på at matnæringen og et mangfold av norskproduserte produkter skal være en viktig del av opplevelsen. Dette er etter Høyres mening både en riktig og viktig satsing. Det er også slik at det er flere og flere produsenter som presenterer gode lokale produkter. Mangfold av slike produsenter er altså et viktig bidrag til reiselivsproduktet Norge. En annen viktig del av dette produktet er vårt omdømme som en nasjon der matsikkerhet holdes høyt i hevd. Da er det sånn at trygghet for at hygienekrav overholdes og at kontrollapparatet fungerer, er veldig viktig. Og det er sånn at vi har liten grunn til å tro at dette ikke er godt ivaretatt. Samtidig skal vi være klar over at vi i det mangfoldige landet vårt har mange forskjellige produsenter, og at grunnene til å finne fleksible løsninger faktisk er mange. Ofte er dette produsenter av mat som driver i det små. Kostnadene med å drive i Norge er høy nær sagt uansett hva du holder på med, og kontrollapparatet får da flere utfordringer. Det skal sikre at produksjonen foregår etter de retningslinjene som gjelder, samtidig som de må ta hensyn til at kostnadene ikke kan overstige det man har mulighet til å tjene på produksjonen. For å klare dette kreves det at man er fleksibel i tolkningen av regelverket. I saken om de mobile slakteriene så utvises det etter Høyres mening ikke tilstrekkelig fleksibilitet. Og det er faktisk andre saker også som vi har tatt til denne salen, der vi mener at den tilstrekkelige fleksibiliteten når man tolker lovverk ikke blir ivaretatt. Det er faktisk sånn at hvis de stedene der slaktingen skal foregå ikke har personalfasiliteter som tilfredsstiller de krav som er satt, så kan det heller ikke foregå produksjon av mat der. Det synes derfor unødvendig å stille krav til slakteriene om at de skal drege med seg egne lokaler for å tilfredsstille de kravene. Det er ingen begrunnelse i svarene fra statsråden som bygger opp under posisjonens innstilling i denne saken. Det må derfor oppfattes som ren vrangvilje at man ikke er villig til å se på dette. Etter Høyres mening er det ikke nødvendig med et nytt lovverk. Her kan man bare komme med nye retningslinjer som klargjør krav og ivaretar den nødvendige fleksibiliteten. Derfor fremmer vi forslag om å gi mobilslakt en betinget godkjenning. Betingelsen er da at godkjente personalfasiliteter er til stede og tilgjengelig for personellet i mobilslakt. Høyre mener også at av hensyn til matsikkerhet ikke skal skilles mellom regelverk for permanente og mobile slakterier. Derfor støtter ikke vi FrP i det forslaget. Men vi mener at det må ryddes opp i denne saken, og ber derfor om at regjeringen starter arbeidet med nasjonale forskrifter. Og så til sist, det er lite i svarene fra statsråden eller i merknadene til posisjonen som tyder på at vi er veldig uenige i denne saken her. Derfor fremstår det for Høyre ganske merkelig at posisjonen ikke vil vedlegge saken protokollen, men avvise den. Høyre foreslår derfor at saken vedlegges protokollen.